For første gang kan man søke seg direkte fra videregående skole inn på offiserutdanningen i Forsvaret. Rekordmange har søkt. Norges offiserforbund stiller seg kritiske til den nye reformen og frykter at endringene vil få konsekvenser for kvaliteten på utdanningen. Nå er jo jeg absolutt blant de yngste som går på krigsskolen, og de med minst erfaring, kan man si. Og jeg er 21 og har 2 år erfaring i forkant, og det vil jo da bli sett på så mye av noen som går på videregående nå. Ingeborg Aske Langhelle går første året på offiserutdanningen ved krigsskolen på Linderud. I år er det første gang man kan søke seg på utdanningen rett fra videregående. Rekordmange har søkt. Kom liksom aldri over den der rekruttperioden med bretting og klær. Å ha erfaring fra Forsvaret i forkant av den 3-årige utdanningen var verdifullt for Langhelle. At jeg fikk se hva en offiser egentlig var, jeg fikk se hva en befalingsmann eller kvinne da, i det tilfellet var, ettersom det skulle bli. For det å søke rett fra videregående, du vet ikke helt hva det er du går til. Norges offisersforbund er kritisk til at man kan søke seg rett inn på utdanningen uten tidligere erfaring fra Forsvaret. Når vi nå skal ta inn noen direkte uten noen forutgående kunnskap og gi dem en offisersutdanning og så sette de rett ut i lederstillinger, så mener vi de vil mangle noe vesentlig kunnskap til hvordan Forsvaret er bygget opp, kunnskap om Forsvarets kultur, kunnskap om de man skal lede og hvilke oppgaver de har. På Akershus festning møter vi Louise Dedikken, sjef for Forsvarets høyskole. Hun mener at det er en fordel at man kan søke seg direkte fra videregående til utdanningen. Nå er det annerledes, så det er mye mer tilgjengelig. Og ikke minst at de kjenner den, de kan sammenligne. Skal jeg ta en bachelor i sjømakt og ledelse i Sjøforsvaret, eller skal jeg ta en bachelor på universitetet? Altså, valgene blir enklere, altså det er lettere å sortere. En annen endring Linseth er bekymret for, er at offiserstudentene som begynner i år, ikke lenger får lønn. Konsekvensen kan bli at vi på sikt vil få lavere søkertall. Vi vil ikke nødvendigvis rekruttere de beste søkerne, og vi frykter også at frafallet vil kunne bli mye større enn det har vært. Når vi snakker om å halvere kostnadene på utdanning og samtidig ha en målsetting om at kvaliteten skal være like god eller bedre, så vekker bare det vekker bekymring. Forsvaret skal spare inn 530 millioner kroner på utdanning innen 2020. Det høres kanskje brutalt ut, men når det da er så dramatiske kutt i et budsjett, så får man jo virkelig gjort endringer. Systemet er lagt opp til at vi skal levere veldig god utdanning av høy kvalitet fra 1. august. Langhelle lar seg ikke skremme av de økonomiske innstrammingene. Det som gjør meg da stolt med Forsvaret er jo det at vi skal løse oppdrag uansett. Vi blir gitt forutsetninger som kan være så dårlige enn bare vil. Men likevel så vil det alltid være et mål om at ja, men det her klarer vi. Det er bare en utfordring.